I formiddag brutalt kapret en varebil med tobakk på Mosseveien sør for Oslo, er fremdeles på frifot. Sjåføren ble truet med pistol og deretter lenket fast til rattet mens bilen ble tømt for tobakk. Raneren kapret varebilen i dette veikrysset og tvang sjåføren til å kjøre til parkeringsplassen ved badestranden Ingjerdstrand i Oppegård. Og mens badegjestene ante fred og ingen fare, ble sjåføren lenket fast og bilen tømt for tobakk. Vi ser det som svært brutalt når du står parkert da, og venter på lys, og kommer en mann inn i bil og truer deg med håndvåpen, pistol eller revolver, og tvinger deg til å kjøre til nærmere angitt sted, så er det jo brutalt. Væpnet politi tok raskt opp jakten på raneren, men han er i kveld fortsatt på frifot. Men er han ansett som farlig? Ja, så lenge man truer andre med våpen, så er man jo det. Politiet har mistanke om at flere er innblandet i ranet. De tror at flere personer har fulgt etter varebilen før de bestemte seg for å slå til. Tobakkssjåførene til transportsentralen har flere ganger blitt forfulgt, men takket være alarm i bilene har de kun opplevd ran én gang tidligere. Men siden sjåføren som i dag ble ranet ikke kjører fast for transportsentralen, hadde han heller ikke montert alarm. Raneren fikk med seg tobakk til en verdi av mellom 500 og 700 000 kroner. Motorhaveri kun ett døgn etter at NSB raner turgassjåfør med pistol, lenker han fast og tømte varebilen for tobakk. Raneren er fremleis på frifot. Og ulvehatere har brutalt kapret en varebil med tobakk på Mosseveien sør for Oslo, er fremleis på frifot. Sjåføren ble truet med pistol og deretter lenket fast til rattet mens bilen ble tømt for tobakk. Raneren kapret varebilen i dette veikrysset og tvang sjåføren til å kjøre til parkeringsplassen ved badestranden Ingjerdstrand i Oppegård. Og mens badegjestene ante fred og ingen fare, ble sjåføren lenket fast og bilen tømt for tobakk. Vi ser det som svært brutalt når du står parkert da, og venter på lys, og kommer en mann inn i bil og truer deg med håndvåpen, pistol eller revolver, og tvinger deg til å kjøre til nærmere angitt sted, så er det jo brutalt. Væpnet politi tok raskt opp jakten på raneren, men han er i kveld fortsatt på frifot. Men er han ansett som farlig? Ja, så lenge man truer andre med våpen, så er man jo det. Politiet har mistanke om at flere er innblandet i ranet. De tror at flere personer har fulgt etter varebilen før de bestemte seg for å slå til. Sjåførene til transportsentralen skal flere ganger ha blitt forfulgt, men takket være alarm i bilene har de kun opplevd ran én gang tidligere. Men fordi sjåføren som i dag ble ranet ikke kjører fast for transportsentralen, har han heller ikke montert alarm. Raneren fikk med seg tobakk til en verdi av mellom 500 og 700 000 kroner. I dag